Jeg er ingen fan av Putin. Jeg er ingen fan av russisk politikk. Av det autoritære, patriarkalske og hierarkiske tankesettet som preger hovedstrømmen i den russiske væremåten. Av hetsen mot homofile, behandlingen av fremmedarbeidere, av korrupsjonen og dobbeltmoralen. Men jeg mener det er riktig å delta i leken i Russland, og jeg mener det ofte er kontraproduktivt å komme drassen med menneskerettigheten hver gang den vestlige personen besøker Russland. Forandring i Russland må komme innenfra. Derfor er jeg heller ikke imot at IOC besluttet å tildele Russland vinterlekene for 2014. Jeg er imidlertid imot at IOC gjør et poeng av sørgebånd og glede og sorgfeiring etter Moldova. Det var viktig for dem det gjaldt, og ikke til noen sjenanse for alle andre. IOC-pampene fortsetter å være pamper, og den rollen passer hun og spiller de godt.